Was los ist!
Feuer!
Verdammt! Weit direkt hier! Ja, okay. Wann ist kalt, Tisch? Det kan du prøve å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss?
Eller britene? Dette er en maktvidt. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Thank you.
Ah, cara. Schritt weiter!